Herre, jeg er kommet inn i denne din hellige menighet for å høre hva du, Gud Fader, min skaper, du, Herre Jesus, min frelser, du, Hellige Ånd, min trøster i liv og død, vil tale til meg. Herre, lat nå opp mitt hjerte ved din Hellige Ånd, så jeg av ditt ord må lære å sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og forbedre meg hver dag i et hellig liv og levnet. Det hører og bønnhører du ved Jesus Kristus. Amen. Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Slik lyder de ti Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Herren. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal hedre din far og din mor. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet.
og du skal ikke stjele. Du skal ikke lyve. Du skal ikke begjære din nestes hus, og du skal heller ikke begjære din nestes hustru eller noe annet som hører din neste til. I en sum så betyr dette, du skal elske Gud over alle ting, og din neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, se nåde til meg, arme, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg. Tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Amen. Ære være Gud i det høyeste. Alle be. Hellige Gud, du som benåder syndere, bevar oss fra selvgodhet og falsk sikkerhet. Bryt ned vårt hovmod og vår stolthet, så vi i anger og daglig omvendelse setter vår lit til at vi uforskyldt og av din nåde blir erklært rettferdige ved troen på Jesus Kristus, din Sønn, vår Herre, som i deg og den hellige ånd lever og råder, en sann Gud fra evighet og til evighet. La oss høre Herrens ord. Det står skrevet i salme 32, og vi skal lese fra det første verset. Salig er den som har fått sine overtredelser tilgitt, og sine synder skjult. Salig er det menneske som Herren ikke tilregner skyld, og som er uten svik i sin ånd. Så lenge jeg tidde, tærtes jeg bort, jeg stønnet dagen lang, for din hånd lå tungt på meg, dag og natt. Min livskraft svant som i sommerens hete. Da bekjente jeg min synd for deg, og dekket ikke over min skyld. Jeg sa, nå vil jeg bekjenne mine synder for Herren. Og du tok bort min syndeskyld. Slik lyder Herrens ord. Amen. Thank you.
Det står skrevet i 1. Johannes brev i det første kapitlet, og vi skal lese fra det 8. verset. Sier vi at vi ikke har synd, da bedrar vi oss selv, og sannheten er ikke i oss. Men dersom vi bekjenner våre synder, er Gud trofast og rettferdig, så han tilgir oss syndene og renser oss for all urett. Sier vi at vi ikke har syndet, da gjør vi ham til en løgner, og hans ord er ikke i oss. Mine barn, dette skriver jeg til dere for at dere ikke skal synde. Men om noen synder, har vi en som taler vår sak hos Faderen, Jesus Kristus, den rettferdige. Han er en soning for våre synder, og ikke bare for våre, men for hele verdens. La oss forsake djevelen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig alminnelig kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Jeg går ut ifra at de fleste av oss nå har sett filmen om Børre Knudsen. Den har faktisk gått for fulle hus på norske kinoer. Mange aviser har gitt en terningkast 5 av 6 oppnåelige. Den vant nesten Amanda-pris, en av Amanda-priserne. Den er utgitt på DVD, og nå sist er den vist et par ganger på NRK TV i beste sendetid. Dette er nesten ikke til å tro. Det er rett og slett et mirakel at et så enkelt, nakent og bart kristent vitnesbyrd har fått lov til å rulle på norsk TV og kinolerret. Nå er ikke denne filmen en film om abort. Den viser omtrent ingenting fra slagmarken i mors liv. Men filmen viser hva aktiv motstandskamp i abortkrigen har kostet en liten prestefamilie oppe i Nord-Norge. Det er en hardt krigsskadd Kristi Herman vi får møte, og ikke minst hjemmefronten,
representert av Børres fantastiske hustru Ragnhild. Børre Knudsen, han var en glimrende teolog og samtidig en fantastisk predikant. Det finner en ikke veldig ofte i en og samme person. En stor kunstner og salmedikter var han også. Han var en vis og klok mann, intelligent som få, og hans sosiale intelligens var kanskje ikke mindre utviklet. Det var kanskje hans sterkeste side. Samtidig, kanskje hans svakeste punkt, hans akilleshæl. Børre, han hadde lett for å tale. Han mente mye. Men til forskjell fra mange andre prester i alle fall, så mente han det ikke bare, men han mente noe med det. Og det var antageligvis det som fascinerte meg i alle fall mest med Børre Knudsen. Børre levde mer enn mange av oss andre opp til disse ordene i 1. Johannes 3,18. Mine barn, vår kjærlighet må være sann, ikke tomme ord, men handling. For at du skal forstå Børre Knudsen litt bedre, så må jeg få lov til å trekke opp noen historiske linjer. Kort tid etter krigen, så glemte kristenfolket sin dyrekjøpte erkjennelse fra krigens dager, at ikke all myndighet er fra Gud. Nå leser vi bare de to første versene i Romerbrevet 13, men hopper glatt over vers 3. Hadde vi også lest det tredje verset, hadde vi forstått at det kun er den statsmakt som straffer det onde og belønner det gode, som er et redskap for Gud. Myndigheter som gjør det stikk motsatte, som straffer det gode og belønner det vonde, er derimot en demonisk makt. Og da selvsagt ikke noen myndighet som er skylde lydighet. For hovedregelen har alltid vært: du skal adlyde Gud mer enn mennesker. Disse ordene, du skal adlyde Gud mer enn mennesker, uttalte Peter og de andre apostlene etter at de hadde rømt ifra fengselet. De hadde rømt, de hadde stukket av ifra fengselet. Og de hadde fortsatt med det som var forbudt den gang. Som etterkrigskristne, så er jeg redd for at de har vært mest opptatt av å være frommere, gladere og snillere enn alle andre. Ulovligheter har vi vært livredde for. Sivil ulydighet har nærmest vært utenkelig. Men sivil ulydighet, hva er nå det? Jo, den sivilt ulydige er ulydig mot myndighetene i landet. Det er han. Han setter seg opp imot loven. Det stemmer. Han er en lovbryter. Det stemmer også. Men allikevel så skiller disse handlingene seg fra vanlig kriminalitet, fordi lovbruddet skyldes samvittighet og overbevisning. Saken en kjemper for, den er så viktig at lovbrudd er nødvendig. Sivil ulydighet skiller seg også fra vanlig kriminalitet ved at handlingen blir gjort i åpenhet. Og i tillegg så er den ikke voldelig. Den er med andre ord sivil. Sivil betyr i denne sammenheng det motsatte av militær. Selv er jeg oppflasket i et godt, helt alminnelig hjem på Vestlandet. Allikevel så er jeg faktisk blitt oppflasket med sivil ulydighet.
helt fra barnsben av. Både hjemmefra og på søndagsskolen. For begge steder lærte jeg om Daniel, han i løvehulen. Og han ble mitt store ideal. Og mange ganger har jeg som gutt med glød og overbevisning sunget sangen «Våg å stå som Daniel, kjemp som Daniels menn». Ettersom det i Daniels tilfelle snakker om en lov som forbød bønn, og kun gjaldt i 30 dager, så ville nok folk flest i dag ikke ha risikert livet for den slags. Så sta går det bare ikke an å være, sier folk. Litt lur må det jo være lov til å være, ikke sant? Og når det enda står om livet, så må det vel gå an å ha en bønnepause en måneds tid. Eller hvorfor ikke heller be inne seg i denne korte perioden? Det er jo ikke nødvendig å provosere, er det det? Men den typen var ikke Daniel. Han trosset landets lov fordi den strei mot Guds bud. Og dette er et typisk eksempel på det som vi i dag kaller for sivil ulydighet. Og i nyere tid så har vi mange eksempler på sivil ulydighet også her i Norge. Jeg vil trekke fram kirkens kamp under den 2. verdenskrig. Det gjør jeg fordi nettopp biskop Børre Knudsen 30-40 år senere til punkt og prikke kopierte handlingsmønstre fra krigens dager. I sin kamp mot abortloven så handlet han slik som alle biskoper og de fleste prester i sin tid bekjempet nazismen. Og de som ikke gjorde det under krigen, de ble suspendert og avsatt som prester. Påsken 1942 brøt de aller fleste norske prester med det statlige kirkestyret. Et dokument som ble kalt for kirkens grunn ble lest opp på prekestolen i landets kirker. Det var et oppgjør med Quisling og hans ideologi. Prestene la ned den statlige delen av sine embeder, slik som alle statsbiskopene allerede hadde gjort, blant annet i protest mot at Høyesterett var blitt avsatt. Å legge ned den statlige delen av embedet, det betød at en fortsatte som prest, men ikke som statsembedsmann. Alle statlige oppgaver slutta de å utføre. De slutta å åpne statspost. De slutta å føre fødselsregister og lignende ting som presten tidligere hadde utført som statsembedsmann. Nå var han kun prest for sin menighet. De nekta endog å motta statslønn. Dette var ingen vanlig streik. De arbeidet hardere enn noensinne som prester, og risikerte fengsling for det de gjorde. Eller kanskje rettere sagt for det de ikke gjorde. Mange prester og andre kirkefolk ble arrestert og satt i fengsel. Noen ble sendt videre til tyske fengsler og konsentrasjonsleirer. Flere kom aldri tilbake i livet. Og i 1944 så ble det for hett om ørene til en av disse motstandsprestene. Det var sognepresten i Langesund. Han og hans familie ble plassert i en fiskeskøyte som skulle forsøke å smugle dem over til Sverige. Tilsynelatende var det bare en båt som skulle ut på fiskefeltet dette, men skjult nede i lasterommet lå blant annet en prest og hans lille sønn på 5 år. Og guttens navn var Børre Knudsen. Det var med nød og neppe at den flukten lyktes. Gestapo oppdagte båten og fikk mistanke. Det fiskeskøyta fra Langesund med flyktninger ombord krysset svenskegrensa,
var nazisterne hakk i hæl. Mange år senere, etter krigen, så brukte det opp til strid i et prestegjeld i Nord-Norge. AUF og aviser Nordlys gikk til angrep på sognepresten i Balsfjord for brudd på norsk lov, fordi han hadde gjort en tilføyelse i kirkebønnen. Tilføyelsen var en liten bønn for barn i mors liv. Dette ble på mange måter startskuddet for Knudsens kamp imot abortloven. I 1980 så la han så ned sitt statlige embede, slik som far hans og de fleste prester og alle biskoper hadde gjort en generasjon tidligere. Quisling og hans menn protesterte den gang hardnakka mot denne sondringen mellom denne delingen av presteembedet. Det er umulig, skrek de. Embedet er helt udelelig. Og dagens kirkeledere og statlige myndigheter, de er overraskende nok enige med Quisling i så måte. Hitler er så visst ikke død. Hans ideologi lever videre, ikke bare blant snauskaler, men også blant avisredaktører, bisper, dommere og folkevalgte her i landet. De som sitter med makten vil ha det til at det er helt annerledes i Norge i dag. Men er det det? Sogneprest Børre Knudsen ble avsatt fra sitt embede i 1983 ved en høyesterettsdom. Sogneprest Per Körner led samme skjebne en kort tid etter. Begge ble avsatt for såkalte tjenesteforsømmelser, og intet annet ble det sagt og skrevet på beste Quislingånd. Denne gang gikk dessverre det norske folk rett på limpinnen. Også kristenfolket. Når en mann ikke gjør jobben sin, så kan han jo ikke forvente noe annet enn han mistet han hørte med. Så enkelt og så kyniskt avfeide folk flest, to av de dyktigste og mest samvittighetsfulle prestene, kun 40 år etter motstandskampen under krigen. Ja, allerede, bare 15 år etter krigen, så hadde nye totalitære krefter inntatt Stortinget. Nye demoniske krefter hadde i all stillhet, mens de fleste sov, overtatt makten i landet vårt. Og slik startet de på en måte den tredje verdenskrig i Norge, abortkrigen mot barna i mors liv. I 1960 ble det nemlig vedtatt en ulov på Stortinget, som deretter ble signert på slottet. Den gjorde det lovlig å drepe blant annet ufødte barn med alvorlig arvelyte. Den trådte i kraft i 1964, og det er altså nøyaktig 50 år siden. Så fulgte ny og verre abortlover i 1975 og i 1978. Og Hitler, han begynte sine ugjerninger på akkurat samme måten. På fysisk og psykisk utviklingshemma. Han tok de riktig nok etter at de var født. Vi tar de før. Men i et prinsipp så er det akkurat det samme. Det er den samme djevelskapen. Og denne uloven som vi nå har i landet, har bare i lille Norge kostet landet over 500 000 barn i mors liv. Og en verre form for krigføring finnes det ikke, nemlig denne krigføringen mot egen befolkning. Det er mange som har spurt meg, hva kan vi gjøre for å stoppe denne galskapen? Hva kan vi gjøre? Da jeg selv ble kastet inn i abortkampen i 1984, så var jeg faktisk så naiv at jeg trodde at fosterdrapene ville ta slutt av seg selv så snart vi fikk fortalt folk flest hva abort egentlig er. Men folket ville ikke høre. Det fikk jeg selv smertelig til fare. I 1988 ble jeg selv suspendert fra min prestestilling, og noen år senere avsatt ved dom. Og det til tross for at jeg
ikke engang hadde nektet å gjøre noen ting som helst. Jeg la aldri ned mitt statlige embede, men ropte derimot kanskje litt for høyt at abort er drap. Opplysning hjalp ikke. Folk flest må jo nå vite at et foster er et lite barn, og at abort derfor er drap. Og likevel så fortsetter massemorderiene. Men nå tror jeg jeg vet løsningen, men jeg er redd for at det er for sent. Jeg gruer meg for at du er enig med meg i følgende. Den du stemmer på, den støtter du. Den du stemmer på, den støtter du. Stemmer du på en barnemorder, så får du ikke mindre barnemord, men mer. For den du stemmer på, den støtter du jo. Og det du støtter, det får du. Dette er jo helt elementært. Den gangen dagens abortlov ble vedtatt, var det med kun en stemmes vekt, en stemmes overvekt på Stortinget, og ute i folket var det fortsatt, etter alle solemerker, et stort flertall imot. Når man da lever i et demokrati der man alle har stemmerett, og i tillegg hemmelig valg, der ingen andre enn du selv trenger å vite hvem du har stemt på, da er det jo helt ubegriplig at det ikke ble slutt på fosterdrapet allerede ved første valg. Men hvorfor ble det ikke det? Ja, hvordan kan det ha seg at de fleste av oss er helt bevisste, bevisstløse i valgøyeblikket? Er vi klar over at vår sløvhet, vår egoisme, vår havesyke og likegyldighet har kostet langt over en halv million landsmenn livet? Og antageligvis forført langt flere mennesker inn i en evig fortapelse? For abortloven den dreper ikke bare barn i bokstavlig forstand, men den er også en vranglære som forfører mennesker til en evig fortapelse. For den får folk til å tro at det er rett det som er galt. Så sier Herren, i dag tar jeg himmel og jord til vitne på at jeg har lagt frem for dere liv og død, velsignelse og forbannelse. Velg da livet, så du og din ett kan få leve. Børre er forfremmet til herligheten. Han har fullført løpet og bevart troen. For Børre er kampen over nå, men det er ikke kampen for barnet i mors liv. Vi lyser fred over biskop Børre Knudsens minne. Mine barn, vår kjærlighet må være sann. Ikke tomme ord, men handling. Thank you.
Herre, vår Gud og Far, vi ber for din kirke på jorden. Bevar henne ved ordet og sakramentene, og la henne bære frukt for deg i kjærlighet. Velsign vår menighet, og hjelp oss alle å virke i troskap for ditt rike. La ditt ord ha fremgang blant alle folkeslag. Gi kraft og mot til dem som blir forfulgt for ditt navns skyld. Kall de frafallne tilbake til dåpens nåde ved omvendelse og tro for Jesu Kristi skyld. Gi fred på jorden med frihet og rettferd for alle. Forbarm deg over dem som lever i fattigdom og nød. Lær oss å ta vare på ditt skaperverk og dele dine gaver rett. Frels vår konge og hans hus, vårt folk og fedreland og våre landsmenn i det fjerne og på havet. Velsign ekteskapet og gi oss å holde fast ved det som eneste sanne ordning for samlivet mellom mann og kvinne. Vern barnet i mors liv mot vold og drap. Hold din vernende hånd over alle barn og unge. Kall våre konfirmanter til et liv i forsakelse og tro og tjeneste. Fyll hjem og skole med din ånd. Gi visdom og rettsinn til alle som har ansvar i samfunnet. Og lær oss å arbeide til beste for hverandre, for Jesu Kristi skyld. I dag ber vi spesielt for Ragnhild Knudsen og alle hennes barn. Vi legger de fram for deg, Herre. Vi ber for prestene i Den norske kirke i eksil og for alle andre som kjemper mot vrang lære og død tro. La vitnesbyrdet lyde klart og rent til omvendelse og nytt liv. Gi din kirke rettskaffende tjenere som både lærer vel og lever vel. Se nåde til ditt folk i Israel som du ga dine løfter i den gamle pakt. Kom til dem som søker deg og til alle som kjemper med tvil og anfektelse. Trøst de syke og sørgende. Vær nær hos alle ensomme. Kom med det evige livs håp til dem som strir med døden. Fri oss, kjære Herre Gud, fra en ond og brå død, fra uvær, pest, hunger og dyrtid, fra opprør og tveddrakt, fra krig og blodsutgytelse, fra den evige død. Miskunn deg over alle mennesker, for Jesu Kristi skyld. Da skal vi få lov til å ta opp menighetens takkoffer. Himmelske Far, velsign disse gaver, så de kan bli til gagn for ditt rike og for vår neste. Ved Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Herren være med dere. Løft deres hjerter. La oss takke Herren vår Gud. I
I sannhet verdig og rett er det at vi alltid alle steder takker deg, hellige Herre, allmektige Far, evige Gud, ved Jesus Kristus, vår Herre, han som du sendte til frelse for verden, for at vi ved hans død skulle få syndenes forlatelse og ved hans oppstandelse vinne det evige liv. Derfor lovsynger englene din herlighet, og din menighet i himmelen og på jorden priser ditt navn med samstemmig jubel. Med dem vil også vi forene våre røster og tilbedende synge. Oppstandne Herre og frelser, vi lover og priser ditt hellige navn, fordi du ga deg selv for våre synder. Deg vær ære for kjærligheten som er sterkere enn døden. Gi oss som kommer til ditt bord for å motta ditt legeme og blod, og ta del i dette hellige måltid med ydmyke og oppriktige hjerter. Foren oss med deg som grenene med vintreet. Lær oss å elske hverandre som du har elsket oss, og la oss en gang samles hos deg i ditt fullendte rike. Fader vår, du som er i himmelen, helget vorde ditt navn. Komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vår Herre Jesus Kristus, i den natt da han ble forrådt, tok han et brød, takket, brøt det, gav disiplene og sa, «Ta dette og et det. Dette er mitt legeme som gis for dere. Gjør dette til minne og meg.» Likeså tok han kalken etter måltidet, takket, ga dem og sa, «Drikk alle av den. Denne kalk er den nye pakt i mitt blod som utøses for dere til syndenes forlatelse. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg.» Herrens bord dekker for Guds barn. Dette er Jesu legeme. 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 Dette er Jesu legeme.
Jesu blod. Dette er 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 Jesu blod. Den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus har nå gitt deg sitt hellige legeme og sitt dyre blod, som han gav til soning for alle dine synder. Han styrker deg og holder deg opp i en sann tro til det evige liv. Fred være med dere. Amen. Vi takker deg, himmelske Far, for dine velsignede gaver. Vi ber deg at du ved disse gaver vil bevare oss i troen på deg, foren oss i din kjærlighet og stadfest i oss håp om det evige liv. For din Sønns, Jesu Kristi, vår Herres skjul. Amen. La oss fortsette å prise Herren. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.